Ja, kjære publikum. 18. november så braker det løs med utstilling med selveste Øyvind Thorsæter i galleriet i Nes Kulturhus. Øyvind Thorsæter har mottatt en rekke priser, utgitt haugevis med bøker, gjort de mest fantastiske illustrasjoner. Disse skal dere få lov til å se i galleriet, og også få kjøpe hvis dere vil det. Øyvind også gjest i Nordisk litterær festaften på kvelden den 18. november. Det originaler, og de har tegnet med penn og blekk og akrylfarge. Og litt collage på noen av de. Tegner direkte med penn og blekk som regel. Enten fyllepenn eller sånn som nå splittpenn. Dypper og tegner. Vi ser. Hei. Det er altså det er skåret ut av viskelær. Så jeg tar et vanlig viskelær og så skjærer med skalpell eller med et jern. Og så bruker jeg en stempelpute så kan man stemple. Da kan noen av stemplene være veldig abstrakte, mens andre er en figur eller noe kan være abstrakt, og noe kan være en figur, og det varierer litt, da. Så kom til Kulturhuset, møt Øyvind, og alle hans fantastiske bilder blir med inn i hans verden. Det blir stas, Øyvind. Det blir stas. Ja, det blir stas. Ja. Velkommen, vi ses.